Oh, oh shit. Jeg tror fortsatt det er litt bra, så... Det er greit å ha litt erfaring med det, liksom. Du må starte noen steder, da. Hæ? Ja, den rekordet var det. Yo! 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 Det her er Losers round 3. Best av 5 i Losers. Tomsinger vs. Vi startet alt? Ja. Ah, ok. Time to play Pokemon Go. Ja, det startet litt fort, men det er sånn... Lener deg litt tilbake, Markus. Jeg tror det er litt så... Ja. Ja, ikke sant. Da er det også. Ja, ja. Så... Startet igjen, da. Jeg er usikker på... Altså, i forhold til tidligere score, så er vel... Nei, jeg tror Peggy, altså i forhold til tidligere effort score, så er vel han overdog, for å si sånn. Men jeg aner ikke. Men nå er jeg... Vet jeg ikke hvor mye jeg vil gi noen... Thomas har virkelig steppet... Han har veldig god bomb-game, han sender ikke mye tolv for vekk av bomb-game. Veldig god mid-range... mid-range, generelt. Nei. Det eneste jeg synes han... før så var han veldig mye mer prøvd å få Chaos opp i Up Special, Aerial Up Special, ja, ja. Men nå ser jeg ikke han bruker det så mye da, men han får jo Chaos uansett. Ja, altså han er veldig god off-air usage. Ja. Prøver bare å walle ut. Taperen. Taperen? Du har Losers Bracket, eller? Jeg vet ikke om du så med forrige matchen da de brukte Up Special, men til slutt så begynte begge å bruke Tedders for å unngå Smash Attack sånn. Men da Christian begynte å bruke Tedders for å unngå Force Smash D på her. Det er noen matchups der da jeg synes ikke de kan ha Tedder. Losers round 3. Vil du være tredje mann, eller? Vil du være tredje mann? Morten, du får vinne her. Ja, ja. Han må ta det for laget mitt. Siden jeg er helt inkompetent. Der, da. Jeg sa han ikke brukte det, men han brukte det. Nei, oppen er det fortsatt. Ja, ja. For at den har sånn, det er så mye av hitboxen som er kill power. Ja, ja. Så det er sånn... Hele midterste del er det godt. Ja. Hvis den hadde vært Waveland under pivot grab, da var det. Han har faktisk hatt ganske mange gode pivot grabs. Spacet ut også. Men det ser så morsomt ut når tuningen får den der max range grabben. For det bare chopper litt. Ja. Fokusert hele på bomrangen. Det er fun fact. Eller fun fact, fun fact. Alle tunelingsen aerials er egentlig ganske dreier. Så hvis begge blir hittet av bomben, så kan egentlig nesten alltid den andre karakteren punishe først. Det er bare for at ikke jeg vant. Nei, ja, med mesteparten har jeg til første move av med seg frame. En nukleer forover, det er forsiden av nukleer, er det ikke? Ja, og det er ganske treg. Jeg tror det er frame 9 eller noe. Den er litt raskt på forsiden. Recovery. Det er 9 eller 7, tror jeg. Og mesteparten av characters pleier å ha frame 5 nok. Eller 6. Ja, det er veldig god frame da. Pegs 1-0. Jeg har alltid vært fan av Triangle, men ikke helt som det gikk så bra, så jeg vet ikke at det var PS2, for han gjorde det så bra på PS2 når han spilte
bit om Flash da. Det har vært så mange gode tekst i dag, av liksom bare chatten på bakken liksom. Men ikke, du har vel en som hadde bra offstage tek? Nei, du hadde MeToo-kjem, så var den på meg, tror jeg. Why doesn't MeToo spike? Jeg skjønner ikke det. Det så treg move som sånn... Åh, oh, akkurat det jeg snakket om da. Det ser så bra ut. Oh. Så, det her litt... Jeg tror det beste kill og loop med musikk er det. Jeg tror det var... Det jo drepet litt god, for å si det. Så PS2 er jo lav ceiling stage. Så jeg tror Tunic vinner mye mer på Blast også på åpne. Kills. Det kommer til om du går fra Legend til Kant, er det ikke så langt det heller da? Nei, det er det ikke. Men som ofte hvis du holder deg litt sentrert, så er det en av de bredeste landene. Det er ikke så langt du må. Det er dyrt enn du er dyrt. Star vil challenge deg, det ikke smart. Det ikke smart. Vi kan vel ikke noe god challenge deg, det hele tatt. Nei. Noe peker kunne ha brukt er jo Beamverse Needle Charge, bare for å skifte momentum. Ja. Ikke ganske så mye momentum for å skjønne deg, så... Nei, men for å unngå kaffe, kanskje. Nei, ja. Ellers kan det at du også kan up special opp det første, og så ned det andre, og så fast for det. Fall out på turning winning. Oh, det er en kjær. Han tar fortsatt å survive the eye til Sheila. Nei, men du burde vel alltid bombe de der skit. Nei. Ja. Det er bare når du blir bombe opp og du ser ut for rare for sånn. Oi! Han er så viktig å bare ha... Han har synes jo masse hitboxes ut hele tiden, og så tar han... Er det ganske low committee det han pleier å gjøre? Ser ut som Couchpiggen her til å tomme sin kukus. Svært bra. Eller... Får vi det her på? Little Gims. Åh, fy! Jeg får hit. Et stog igjen. Se om Couchpiggen var verdt det. Og fortsatt her og survive the eye. Nervøs nå, altså. Jeg kjenner den følelsen. Det skal ikke mye til nå. Hvis ting ikke poppet opp, så åpne. Jeg tenkte jeg har ikke et spørsmål. Det er for nå. Så er det også sånn en ganske god kjent. Jeg tenkte du prøvde å skikke til kilderen på boken. Ja. Sheik har også, hvis det er en dårlig DIA på sentrum, så er det veldig død, ja. Åh, jeg får vente å downe det. Åh. Er det bomben? Åh, det redder! Åh, bomben! Åh, nei, det er en grab. Åh! Åh! 1-1! Dang! Den der bomben her, ass! Han ble ikke bannet i Counterpig, ikke sant? Nei. Ok. Det er ingenting med noe, altså bare vanlig. Kan ikke vi ta den? Ja, vi er best av 5 kroner. Han bannet bare én. Han er det god. Han bannet bare én, ikke sant? Ja, det var fortsatt. Thomas gives it, ok. Go, go, go! Det är det du vet.
Selv om det ikke var så bra der da. Åh! Åh nei! Jeg tror han prøvde å gå inn og så edge igjen. Jeg vet ikke om jeg har lagt meg. Jeg har alltid sett at Thomas er flink til Pass Force. Jeg vet ikke om jeg har merket noe. Etter Down Air? Ikke bare Down Air, og... Jo, men også når Down Air popper opp, så igjen etterpå. Men også der tok han jo Arrow. Og Fast Fall av Arrow. Bare når han tok New Shirt. Jeg støtte å komme med Tether. Det er litt vanskelig å dreie den som tenning, kan jeg merke? Ja, Link's stand-up, det er ganske vanskelig. Hvis du er en litt sånn halvstor karakter, så blir det ofte en tatt med den lille range jeg har av Swords. Når jeg spilte med Peggy Flippen, sa at han hadde sett deg imot Tonic, men jeg har faktisk ikke brukt den. Last resort. Survival DR er det forvalglige der. Det gjør ikke mye kjær. Det er så vanskelig å tenke at du skal kombo DI når du er på kant. Ja. Skal du se når du ikke er hopp? Ja. Oh, hei, damn. Det hele tiden har vært best DI i stedet. Oh. Mix-ups. Getting them. DPS. The max range of gram. Nesten max range. Jeg hadde stoppet. Oh, edge cancels. Jeg vet ikke om det var intentional style eller om det var panic. Det er så litt sånn så, egentlig, fordi han hoppet opp og ned av plattformen. Det ser stille ut, men det er ikke kult. Oh, det er så. Bombe-momenten til Thomas, jeg setter utbruset veldig mye den siste sesongen. Ah, jeg skummer noe med play-mode, for å si det da. Åh, kom igjen! Jeg tror han mente å gjøre at det der. Jeg vet ikke om de endte kjønnsene her i intensjonen, men hvis så er det sick. Jeg så det endte kjønnsene, for den gikk endte kjønnsene. Der, pivot grabs igjen. So good. Åh, fall out. Bombe hit. Åh. Hvor mange hits treffer? Åh, det er ikke lett, den bare har fått ut. Åh, reverse. Åh, delayed up air. Den tenkte jeg snakket delayed up air. Ja, ja. Når det sverdet lyser, da er det farlig. Åh! Oh. Det var conditioning for downer, så du det? Åh! Oh. Jeg trodde han B-reverse av noen gangen. Åh! Oh. Åh! Oh. Crouch cancel the down smash! Ja, det er så synd å se at du ser på dobbelsirklene langt ut av midten av meg. Jeg lurer på om Shi kan gjøre det samme som YouTube, den forstand han. Åh! Når du flyr ut, og når du crash cancel, så kan du ta up special med en gang set på ledd, i stedet for å fly ut. Det er på en måte bucket break-ish. Åh! Det er svært bare, det er en litt bombekombo, og så up special dreper Tomsing, men Pegs har også bare en chain grab fra kill, muligens. Der, så er det fastball av... Neutral special. Åh, blir det gym? Nei, blir det. Åh. Åh, snap. Den får vi igjen. Åh, fade lag. Da er det 2-1 til Pegg, synes jeg. Yes. Da vant Tomsing på Pokémon Stadium. Før jeg sa det. Gangla. Det ser ut som Thomas liker lange baner løper. Han liker plattformer også, men... Han hater jo FD. Ja, han bender FD, ja.
Jeg bare spør deg. Er det ikke? Jo, det her er kanskje kanskje sånn. Nei, det er masse som er teori, og så er det masse mer sånn praktisk. Du er mer komfortabel på, og da er det mye bedre vanligvis å velge den. Men sånn som jeg liker med hvertfall, tenker jeg, er det sånn kill-throws. Hvis en character har en kill-throws, så vil du gjerne unngå det, for da er det sånn... Bombe-momentet gjør så pengt ikke om å følge Thomas igjen. For Thomas mister prosent av disse bombene også. Lukker du vaffelen? Ja, det er en nødvendig. Det er litt smålig brent, men det virker ikke. Er det det som er... Er det det som er vaffelukta? Smålig brent. Ja, det er vel smålig brent smør. Ja, det er det. Sant. Sånn, prøkker når det bare mentale igjen. Det sprenger ikke, ja, jeg kan ikke se frames med øynene, men det ser ganske raskt ut på forskjellene. Damn! Helga... NEI! Hva er det du driver med? Hvis han hadde fått den edge-gansen til å poppe opp, og så up special, det hadde vært sykt. Føler du at Thomas, Komsinger kommer til en sånn punkt med tydelig at du bare free flow combo, liksom? Åh, nei. Hei! Han kunne ikke ha spett, altså. Ja, skal vi... Ja, nå går vi ned. Vi må finne hva som... Hva tror du det? Det har skjedd en gang midgame, og to ganger på starten av runden. Ja. Det har ikke skjedd de andre dagene, eller? Ja, det er å hoppe. Å bombe til hopper, det er ganske så vidt kombo. Cheeky! Det er litt sånn Fox Lazy, bare pju! I stedet for å... Det er så morsomt når Mango call out to Hungry Box, og så bare laser i stedet for å gjøre en finish. Og var redd, og gikk høyt. Nå får jeg tilbake til prosent. Men det er svært store plan. Det er farlig å challenge det, da. Litt for den respawn-plattformen. Er det en ny rule? Nydelig recovery! Max tether range, helt sikkert. Kommer du å steppe av gamet ganske langt siden siste jeg så den? Det er litt lenge siden jeg har sett den nå, altså. You have grown up, child. You have grown up, Thomas. Du har fått sin stack, vet du. Fortsett to Link. Yes. Det er en periode han testet andre karakter, så jeg tror det er bra å sticks til grønse. Ja. Men jeg synes fortsatt han burde fortsette med Secondary Legion Lannis, for han har også begynt å bli ganske interessant. Interessant? Ja. Nei, men han er ganske uorthodox i komponene. To, to! Damn! Så er det siste gamet, men nå er det Adventure til Peggy. Fordi det er han Scalpik. Han vant på Battlefield. Ja, Battlefield. Men hva var det første? Det var første. Hva var den andre du vant på? Ja, sant da, ja. Da er det Battlefield og to. Nå skal banne to stages, Peggy. Ok, sånn. Jeg tror han liker reliable platforms. Så... Og platforms. Men da, Peggy har jo vunnet på Battlefield to ganger. Ja, så han kan ikke velge Battlefield. Nei, det er sånn, ingen eksempel, så bare forventer at du kan klikke opp. Det er så mye tunnet hva for sånn momentum-shift. Man kan bare svært mot hvile i lufta. Øppi! Det her er høyt pressure av en karakter som er egentlig veldig defensiv. Det
Vi bare legger bilen til første scenen igjen. Åh, Savior! Åh, hvis den bomben hadde sprengt. Begge hits, ja. Svært intens, hva er det vi kommer på her? Yes! Ser ut som Peggy ikke helt ved hvordan man skal finishe Peggy og Peggy. Jeg tror han blir redd av oss på sammen. Det kan jeg med. Men min skik har jo en sykt bra stål på ledge. Ja, du får Peggy opp det. Jeg tror ikke man vet helt hvordan. Nei, jeg synes ikke det er god bokstoring før, så jeg får ikke si det. Jeg watch, I learn. Jeg ser fortsatt at det er survival-gearen til Fensin på grunn av til Apex. Åh, tekka ikke, og fikk det her for det. Åh, call-outen var der, men jeg klarte ikke. Good read, bad place, med ferdig å si. Er det det man sier som man ikke klarer å vinne spillet man har sett buksa hvis man heter? Nei, jeg vet det. Jeg prøver å sette det, så jeg vil det tekken, og så klarer jeg ikke å spille tekken. Null på halvveis igjen. Dette er jo siste game. Ja. Og her er losers. Oppå bare gå tilbake. Nesten perfect wayland. Åh, den er lang i den tiden. Ikke fastball. Death spot dodge. Yay, der tok noen kombo de her. Nå tok jeg ikke kombo de her. Cheeky! Gammel F special! Men han har fått synssykt mange kills på sånne cheeky down smashes, tror jeg at han må gjøre det. Ja, sånn max range der, Vi bare tar krakk. Så jeg ser lyset for tomsing, men det er ikke så vanskelig for Peggy å ta det tilbake. Jeg trenger bare en fordel og fordel og chain grabs. Trade! Det er 60%, da. Det er egentlig ganske mye. Det er stock situation. All mulig flubs kan skje nå. Du leter etter flubs! Han var helt sikker på han døde selv, men... Finisher! Forwarder! Han fikk ikke sweet spot! Overlevde! GG! Upset! Ja, men det er sånn at han får en dobbelt forward på slutten her. Yes! Men så gikk han på offstation og ble Punisher for det i stedet. Ja, utrolig bra spilt. Ja, bra spilt av begge. Nå kan du trykke stop recording. Yes.